Simon, Skjetne ligger an til medalje, men hva tenker du om serienspurten? Nei, det blir jo en veldig tøff match i dag, og så har vi igjen to kamper som vi bør vinne, så det er jo i dag som kan avgjøre hos den, ja. Hva går dere for da? Hvordan vil dere helst havne på tabellen? Nei, altså det er jo egentlig førsteplass eller ingenting, og førsteplassen har vi gitt opp, så viktig er det ikke, men det er jo hardtere å bli nummer 2 enn 4, altså. I helt tempo da, hva tenker du om det laget? Nei, det er et bra lag som vi har, brukt egentlig å stå bra til oss da, som vi har, føler vi har vært god mot tidligere, men det er et av de beste lagene i avdelingen, og 4 lag som er cirka like gode i toppen, så det er noe et rutinert og sikkert det eldste laget i avdelingen, vi har det yngste, så det er noen motsetninger der. Lykke til. Takk for det.